Kjære alle sammen, jeg heter Anders Nyland og har på vegne av programkomiteen i Nordiske Mediedager gleden av å ønske velkommen til nok et TV-toppmøte. Ulite grann praktisk informasjon først. Vi er svært mange mennesker som er samlet i Grieghallen i dag. Det er veldig hyggelig. Vi må prøve å få logistikken til å fungere, så jeg vil gjøre oppmerksom på at når denne sesjonen er slutt, så er det flere mulige veier ut av denne salen. Det er innganger bakerst i salen på begge sider, og det er også en inngang her fremme. TV-toppmøtet har blitt en fast del av Nordiske Mediedager, og tradisjonen tro skal også denne diskusjonen ledes av en som neppe trenger nærmere presentasjon, Trygve Rønningen. Hei alle sammen. Det ble ikke noen pep-talk med Knut Olsen på bakrommet før toppmøtet i dag, slik det har vært de siste årene. For meg personlig er årets toppmøte derfor også i inspirasjon og til minne om hele mediedagenes venn, Knut Olsen. Ok, toppmøtet i år er litt annerledes enn de siste årene, for det er et norsk toppmøte. Det har skjedd og skjer veldig mye i de norske mediehusene. Derfor blir seansen heilnorsk med toppsjefene i de fire store norske som har benket seg på første rad. Vi skal snakke om mediehusene. NRKs stilling, innholdskampen selvfølgelig, anno 2011 og fremover. Og vi skal også åpne for spørsmål fra dere i salen, så hvis dere har noe på hjertet, så skal vi åpne for det mot slutten av seansen. Så fyr løs! Først tenkte vi å slippe løs de to største revene i hønsegården, kringkastingssjefen i NRK, Hans Tore Bjerkås, og konsernsjef og sjefredaktør i TV2, Alf Hildrum. Vær så god! Du, når jeg så introen her, så minnet det om starten på en sportssending i NRK. Ok. Ja. Her er det jeg som stiller spørsmålene. Ja, jeg har ikke stilt spørsmålene. Han er offensiv. La oss fatte oss i korthet, karer. Er NRK landets viktigste mediebedrift, Hans Tore? Ja. Det er landets største. Det er jo bare å telle alle inntektene de har. Så ser vi det. Ok. Vil TV2s hovedkanal noen gang bli større enn NRK1, Hans Tore? Det tviler jeg på, fordi at den teknologiske og kommersielle logikken er nisjefisering. Derfor vil det ikke være konkurranse om å bli den største kanalen, men det mest lønnsomme vil være Alf sitt mål. Alf? Ja, det var jo et veldig politisk svar som jeg kan slutte meg til. Ok. Ingen har lyst til å bli størst, eller er usikre? Vet ikke. Hvilken innholdskamp er det viktigste å vinne, Hans Tore? Kampen om underholdning eller kampen om nyheter? Den viktigste innholdskampen å vinne er mangfoldet. Jaha. Og hva sier du, Alf? Nei, det er klart at jeg føler på TV2s side at det er veldig viktig at vi er gode på nyheter, fordi at det er noe av bærebjelken i et demokrati, er at de store aktørene også er gode på nyheter. Og så har jeg ikke da med sagt noe vondt om underholdning, tvert imot. Jeg gleder meg over god underholdning. La meg være personlig. Følg godt med nå, Hans Tore. Hvem av disse er mektigst i norsk media? Alf Hildrum eller Hans Tore Bjerkås? Alf Hildrum. Kort begrunnelse. Han er en aktør, han har statlig konsesjon som allmennkringkaster, han er største aktøren på reklame-TV, og han har en stor og viktig aktør på betalt-TV-markedet. Ok, spørsmål to. Følg med. Hvem av disse er mektigst i norsk media? Alf Hildrum eller Jon Fredrik Baksås? Alf Hildrum. Følg godt med nå. Hvem av disse er mektigst i norsk media? Alf Hildrum eller kulturministeren? Kulturminister. Ok, Alf, du er etter kulturminister, men foran to andre giganter. Nå er det din tur. Hvem av disse er mektigst i norsk media, Alf Hildrum eller Hans Tore Bjerkås? Bjerkås. Rett og slett fordi han har mest ressurser. Hvem av,
Hvem av disse mektigst I norsk media? Hans Tore Bjerkås eller Jon Fredrik Baksås? Der fikk du en nøtt, han. Nei, jeg nok Hans Tore. Det nok Hans Tore. Hvem av disse mektigst I norsk media? Hans Tore Bjerkås eller kulturministeren? Ja, det Hans Tore. Hans Tore, du en sværing. Du en sværing også. Vi har de to mektigste her, ifølge disse to damene. De jo inhabile, for så vidt. Du skal kjøpe sport, Hans Tore, om å velge tippeligaen eller ski-VM. Altså, det valget har vi gjort for lenge siden, at vi prioriterer vinteridretten. Du skal kjøpe sport. Velger du tippeliga eller ski-VM? Nei, vi velger tippeliga. Når du helst ikke vil innrømme det, Hans Tore, hvilken av disse programmene velger du å se på? Trekant på NRK, Big Brother eller Paradise Hotel? Big Brother. Alf, du har også noen innrømmelser du ikke vil komme med, men likevel, trekant, Big Brother eller Paradise Hotel? Nei, da tror jeg tar en tur på sykkelen, gitt. det markedskreftene som styrer innholdsutviklingen på norsk TV? Ja, altså svaret på det helt utvilsomt ja, men ikke på alle områder. Alf? Nej, det jo seernes interesser, hvis den kaller det markedskreftene, som selvfølgelig I stor grad styrer innholdet. Ok. Hvis nu på flitsa nå, skal du få svare først, og ikke lure på hva han sier. Hvem har landets fremste nyhetsredaksjon? Det jo lett å si at de som har størst seeroppslutning, eller størst leseroppslutning, den fremste og viktigste. Men vi har litt ulike roller å spille, så jeg tror ikke jeg vil gi noe sånn ja-nei-svar på det. Hva ser du, Hans Tore? Så I nyhetshuset til NRK på Marienlyst så har vi samlet vår fjernsyns nyhetsredaksjon, vår radionyhetsredaksjon og vår nettnyhetsredaksjon. Jeg klarer ikke å se det annerledes enn at det den viktigste I Norge. Med alt TV-innhold som nå produseres I Norge, Alf, på alle kanaler, kvaliteten etter ditt syn totalt sett høyere eller lavere enn for 5 år siden? Vesentlig høyere. Hans Tore? Samme, vesentlig høyere. En annen ting om dere som medieledere I et mediehus. Ser du for deg, Alf, at mediehuset du leder vil vokse like mye I produksjon og omsetning de neste 3 årene som de foregående 3? Ja. Hans Tore? Nei. Ok. Men vi må jobbe for pengene. Alf, TV-underholdning. Det NRK som hermer etter TV 2, eller TV 2 som hermer etter NRK? Og vi stjerner nok og hermer både etter våre norske konkurrenter og etter det som skjer internasjonalt, så jeg tror ikke jeg skal dele ut noen medaljer på det. Hva ser du, Hans Tore? Nei, det hentes en del utenfra, det vi ser litt på andre konkurrenter, og så har vi fortsatt en betydelig ambisjon om å utvikle konseptet selv. I Jantelovens hjemland, du fornøyd med egen innsats og resultatene dine de siste årene, Alf? Ja. Bra. Endelig et klart svar, Hans Tore. Ja. Bra. Og til slutt, det viktigste av alt, hvem vinner tippeligaen I år, Alf? Tromsø. Hans Tore? Jeg ble tatt på senga der, for at jeg hadde jo forberedt noe der, men jeg må bare si meg enig med han der. Ok, det sikkert noen nord for Oslo som vinner tippeligaen, hva vet jeg. Takk for denne lille starten og oppvarmingen. Nå skal dere de kan få en applaus. Vi starter paneldebatten I det norske toppmøtet og tar da imot de to andre I panelet, administrerende direktør I TV Norge, Harald Strømme, og konsernsjefen I MTG Norge, Hein Espen Hattestad. Vær så god. Ja, mine herrer, I en TV-verden der seerne like gjerne kunder og distributører av innhold like gjerne heter Netflix, Hulu, Viaplay, Maxdome, Sumo, ja, I det hele tatt. Og I mange territorier ser vi en stor grad av konsolidering og nye posisjoneringer. Hein Espen, fra MTG, det dette som var bakteppet og motivasjonen for MTGs ønske om å kjøpe SPS? Ja, sikkert det også, men jeg tror at MTG et vekstselskap, og når det kommer et oppkjøp I et område som innenfor der vi driver, så vil vi alltid se etter det. Samtidig så SPS I Norden et veldrevet og godt selskap. Så vi flagget ganske raskt at vi hadde interesse for det. Nå hadde det seg slik at det ble et salg I Benelux, inntil videre.
Og så ante jeg, Harald, I pressen at du trakk et lettelsens sukk over å slippe å få Herr Espen som sjef, da det ikke ble et salg. Du har jo hatt en god periode bak deg med TV Norge nå, og da spørsmålet nå... Foran meg. Ja, for det spørsmålet. Hvordan beveger du deg nå videre når du ikke til salgs lenger og har den posisjonen du har? Hvordan ser du for deg I fremtiden nå? Nei, vi ser veldig lyst på fremtiden. Da jeg begynte for 2 år siden, så fikk jeg advarsler både fra TV2-systemet, som mente at TV Norge snart var konkurs, og fra MTG fikk jeg høre at jeg måtte sørge for å få forskuddsbetalt fra ProSieben. Det har heldigvis vist seg at de bekymringene ikke var reelle. Det har gått bra I et par år. Vi har tatt noen grep som har vært viktige for å legge ned nyheter og rendyrke satsningen vår. Vi har heldigvis eiere I dag som villige til å satse I Norge. Det har de vist ved lanseringen av Max, ved kjøp av Tippeligaen. Vi I en situasjon nå hvor vi øker utover budsjettene investeringene I norske programmer til høsten, så at ProSieben har virkelig vist en offensiv holdning I forhold til å styrke oss I Norge. Så jeg veldig fornøyd med det eierskapet, men vi forholder oss selvfølgelig til den eieren vi til enhver tid måtte ha. Sånn bare. Men det riktig oppfattet at du nå lettet over at nå du med den eieren du og har tenkt å fortsette med det? Jeg vil ikke si jeg lettet over at Herr Espen ikke, at ikke vi skal jobbe sammen, men det nok mange I TV-Norge som lettet over det. Hvorfor det? Nei, det klart, hvis de to selskapene skulle... Var det så vanskelig programdirektør? Kom det ut til alle? Nå må vi direkte redigere. Nei, vi veldig fornøyd med det eierskap vi har og den situasjonen vi I. Og vi får full backing når vi skal satse videre I Norge. Og det motiverende og inspirerende. Mm. Du, Hans Tore, når du hører denne diskusjonen og krigen og posisjoneringen I de kommersielle mediehusene, hvordan påvirker det NRK? Veldig lite I grunnen, men vi har samme utfordringer som dem med tilgjengeliggjøring og bruk og overgang fra kanalseing og lytting til nettet. Og en av de store satsingene våre I år det vi kaller for NRK-spilleren internt, som teknologi for å spille ut radio- og TV-programmene våre på nettet. Og den blir vi å komme med I løpet av året nettopp fordi at stadig flere bruker nettet og vil se programmene når de selv ønsker det. Og så tror vi fortsatt at kanalene vil være sterke. Og vi vil at kanalene fortsatt skal forbli sterke fremover også. Ja, I går kveld så var det jo kåring av årets nettsted og her I byen. Og årets nettsted ble jo Sumo Alf. Gratulerer med pris. Dette et bilde på hva som I ferd med å skje I forhold til distribusjon av TV og levende bilder? Ja, vi har jo en veldig klar visjon på at vi skal nå publikum der de og når de vil. Så tror jeg fortsatt at altså det to forhold som jeg tror vi ikke skal undervurdere I hvert fall. Det sikkert mange flere også, men det ene at folk foretrekker norsk eller norskbasert innhold, som dyrt, men som attraktivt. Vi ser at de utenlandske TV-kanalene nå faktisk taper andeler I forhold til den floraen av norske kanaler. Og det andre naturligvis at dette nå spres på flere plattformer, som kommer til å endre våre arbeidsbetingelser fort. Når SBS og MTG I den grad det var noe flørt der, da, men når det så det var et scenario at de kunne bli et hus, hva tenkte du da? Nei, det ville vi sett som en stor fordel. Fordi? Fordi at det ble færre konkurrenter. Ser du for deg at mediehusene I Norge under oppkjøp? Skjer det noe? Det som Harald sier, at hva eierne holder på med, vi må gjøre en god jobb som leder, og så får eierne liksom drives inn. Det får vi bare forholde oss til. Men hvis det riktig som vi leser og ser, så også TV2 I spill? Ja, det påvirker, altså de spekulasjonene påvirker ikke vår drift og vår virksomhet, så det... Jeg må stille spørsmål på annet. TV2 I spill? Jeg leser aviser jeg også, og noe særlig mer kan jeg ikke si om det. Så du kan ikke si noe om det foregår noe I kulissene om TV2? Nei, jeg gir dessverre ingenting av TV2, så det kan jeg ikke. Men hvis nå TV2 var I spill, og bare for en tenkt tilfelle da, og en tilbyder var TV4, som jo har gått spekulasjoner om, hvordan vil du se på det? Nei, TV4 og Bonnier veldig kompetente medieeiere. Men jeg har kompetente medieeier I dag, sånn at jeg har ikke noe behov for noe nytt eierskap. Men hvis du skulle få det, det et problem, eller det en styrke I forhold til krigen vi inne I? Vet du hva? Jeg tror ikke det vil bety noe særlig. Fordi at virksomheten vår norsk og nasjonal, og det liksom 90% av greia.
og de siste 10% det det blir ikke så veldig, det slår ikke så veldig mye ut. Nei. Men hvis du ser da på din viktigste utfordringen videre da, som mediehus, uavhengig av hvem som eier deg, hva det? Nei, det jo å ha en vellykket, altså innholdet jo alltid det viktigste. Altså det ligger jo på en måte i bånd for alt vi gjør, at vi skaper innhold folk vil se på. Og så det jo å tilpasse oss teknologi og markedsmuligheter i en digitalisert verden. Det klart, det vår største utfordring, som det vel alle andres største utfordring. Mm. Ser du det på samme måte, Hans Espen? Ja, jeg tror det, men jeg tror at de har rett til dette her, at hvem det som egentlig eier, det har mindre rolle, men jeg vil utfordre litt, Alf, i forhold til det du sier, at hvis du ville få en utenlandsk eier, som du i og for seg har i dag, men som driver andre operasjoner som tilnærmelsesvis like, så tror jeg kanskje at det ville være en annen struktur enn det du har per dags dato. Ja, da vil jeg sikkert spørre deg om råd, for det har du erfaring fra. Men du da, han store midt oppe dette her i Hønsegården, de posisjonerer seg, prøver seg, og så videre. Hvordan ser du fremtiden for NRK-huset i forhold til det? Vi prøver å legge en plan fremover, en strategi fremover, som skal tydeliggjøre oss som allmennkringkaster. Og vi har som mål å ikke splitte opp tilbudet og ikke fragmentere. Vi har som mål å prøve å holde kvalitet på programmene og trykk på kanalene våre. Og vi vil ikke splitte dem opp mer enn vi har gjort nå allerede. Og årsaken til det at offentlig finansiert kringkasting, allmennkringkasting, forutsetter et samfunn. Det forutsetter at det en samfunnsmessig arena. Og begrunnelsen for allmennkringkasting at vi bidrar til å vedlikeholde en samfunnsmessig arena. Ja, har du et annet oppdrag enn de andre? Ja, altså det svaret på det jo definitivt ja. Ja, har det jo bare å se vedtektene våre. Har du noen like oppdrag som de andre? Ja, så vidt jeg vet, så de som har oppdrag fra samfunnet av de andre, så han Alf som har krav på seg til bredde og plassering av hovedkontor. Og P4. Unnskyld. P4 på radio, beklager. Ja. Jo, men det jeg prøver å si at du fremstiller som du driver en boble uten at du tenker markedsandeler og seing og på en eller annen måte inntjening, da. Ja, altså, vi ikke interessert i seere. Nei, det var godt å høre. men det er ingen tvil om at hvis du kommer i en situasjon der du må velge mellom seere og robust innhold, kvalitetsinnhold og bredde innholdet, så velger vi det siste, fordi at det det som oppgaven vår. Og så tror vi at for å være en god allmennkringkaster, så må vi ha godt gjennomslag i befolkningen, altså mange seere og lyttere. Så det ikke et mål i seg selv, men det et middel for å se at vi leverer som allmennkringkaster. Ok, jeg skal komme litt tilbake til dette her, Harald Bamore. Jeg vil bare en liten replikk at dette med å ha samfunnsansvar og ta samfunnsansvar, det handler ikke nødvendigvis, er ikke begrenset til de som har et statlig oppdrag. Det er klart at enhver som forvalter folks tid, nå bruker folk en halvtime i snitt i Norge på SPS medieprodukter per dag, det et stort ansvar, et stort samfunnsansvar, og det den rollen som samfunnsaktør prøver vi å ta på alvor, selv om vi ikke har staten som oppdragsgiver. Ja, hva er konkret da? Ja, konkret med det at vi prøver å være samfunnsrelevante, vi prøver å ikke kaste bort folks tid, vi prøver å lage kvalitet, vi prøver å lage norske programmer med norsk virkelighet som samfunnsrelevante. Det betyr ikke at vi ikke, altså vi har jo helt klart valgt en underholdningsprofil, men den underholdningsprofilen kan i høyeste grad være vesentlig for folk. Den trenger ikke å bare være tanketom. Og på mange måter føler jeg at vi en viktigere kanal nå enn vi var da vi hadde nyheter. Alf, Norge for lite for fire store medier? Nei, jeg tror en bra balanse mellom de som kommersielt finansiert og de som lisensfinansiert det har vi råd til i Norge. Og vi ser jo nå at vi driver en økonomisk, etter et par litt vanskelige år, i hvert fall for oss, så driver vi nå en økonomisk grei virksomhet, vi som kjenner penger i markedet og NRK med sin finansiering. Så det mener jeg vi har plass for. Så det er ikke gitt at man må konsolidere at dere finner hverandre et eller annet sted? Nei. Hva med allianse med deg da, Hans Store, med noen av disse her? Dette noen man kan gå til sengs med?
Altså, ikke noen allianse. Altså, jeg kan ikke kjøpe opp TV2. Nei, men du kan jo samarbeide med... Altså, samarbeid gjør vi jo dem stadig vekk. Ja, men kan du utvide? Hva? Det ligger det I korten at man kan utvide det? Ja, altså, prinsipielt ja. Men det må være de rette prosjektene. Det må være noe som interessant for to parter, som liksom kan realiseres bedre med et topartssamarbeid eller et trepartssamarbeid enn med en part. Jeg har lyst til å høre litt mer om dette med NRKs posisjon, Hans Ore, I forhold til de kommersielle aktørene. Det er mange aspekter med det. For det finnes jo knapt en allmennkringkaster I Europa som kan skilte med slik suksess som du har I Norge med NRK. Og hvordan har du klart det? Hvordan har NRK klart å beholde sin unike stilling på den måten? NRK startet tidlig med å endre seg. Altså NRK har klart å endre seg tidsnok. Altså NRK har både på radio og fjernsyn og etter hvert også på nett klart å ha en analysert og sett hva som viktig å levere av tilbud til publikum og har klart å innrette virksomheten I forhold til det. Men vent da. Viktig I forhold til å konkurrere med de kommersielle eller viktig I forhold til et annet oppdrag? Nei, viktig I forhold til allmennkringkasteroppdraget vårt. Og som jeg sa I sted, så det et mål for om vi en god allmennkringkaster, også at vi har god oppslutning. Ja, men endringen ikke motivert ut fra at man skal konkurrere med disse her, det du sier? Nei, altså vi jo på ulike arenaer. Ja, du det? Ja, ja, så vi på ulike. Altså de kjemper jo, altså vår begrunnelse, vår inntekt lisensen. Altså 98% av de penger vi har lisensen. Den springer ut av det offentlige oppdraget. Vi må punkt 1 sørge for å levere sånn som våre eiere og norsk offentlighet forventer av allmennkringkasteren. Punkt 2 så mener vi selv at en del av den måten vi måler om vi klarer det på om vi har god oppslutning der vi vil ha god oppslutning. Men det sekundært. Tror du på det, Alf? Ja, så NRK I sin programmering på TV-kanalene jo akkurat like kommersielle som oss tre her. Det jo helt, altså det jo lett å lese. Altså det jeg med skam å melde helt uenig. Altså vi har en betydelig større andel av norskspråklig innhold på hovedkanalene våre. Vi har debatt, vi har dokumentar, vi en av de få store kanalene I Europa som fortsatt har vitenskapsprogram på primetime på storkanalen vår. Vi har helse, vi har et mangfold på NRK 1 som det vil være feil å si at det et kommersielt programskjema. Det et allmennkringkastingsprogramskjema som viser evne til å nå frem til mange. Det er et kommersielt programmering I den forstand at de søker å maksimere på særlig på NRK 1 antall seere. Så har de noen forpliktelser som gjør at de må på en måte ta med seg det inn I programskjemaet, men basert på de forpliktelsene så NRK gjennomkommersialisert, spesielt NRK 1 og NRK 3 I sin programmering. Det ikke noe tvil om. Du enig I det, Harald? Jeg tror vi skal nyansere det litt, fordi det norske TV-markedet, eller NRKs andel av markedet, ekstremt delt I forhold til ukedager og I forhold til aldersgrupper. Mandag til torsdag så ivaretar NRK det klassiske definisjonen av allmennkringkasteroppdraget. Og da det faktisk sånn at ved mandag til torsdag I den yngste halvparten av befolkningen, så TV-Norge større enn NRK 1 på grunn av det. Altså det helt opplagt at den klassiske allmennkringkasterprogrammeringen, den trekker ikke de store publikummet. Og så det noe helt annet fra fredag til søndag, da det sport og underholdning for alle penger, og der det NRK virkelig smeller til og gjør vei I vellinga. Så du har både en generasjonskløft som veldig, veldig stor, som en stor utfordring for Hans Ore, og du har en veldig segmentering I forhold til ukedager. Og så ser vi jo selvfølgelig at NRK 3 definerer deler av sitt allmennkringkasteroppdrag som å lage reality-konsepter som vi andre har forkastet, som Dating in the Dark og så videre. Det klart, det hadde ikke NRK gjort. Hvis det ikke hadde vært I et kommersielt univers, konkurranse om seerne I et kommersielt univers. For nå sier du to ting. Du sier at NRK 3 driver på din arena. Absolutt. Hva mener du her, Espen? Løser de allmennkringkastingsoppdraget sitt? Altså, jeg tror at dette et av de mer kompliserte spørsmålene, fordi at det jeg lurer på, det hvor det allmennkringkastingsoppdraget begynner, og hvor det slutter hen. Og så vet vi at, jeg vet ikke, men Hans Ore, du bruker ganske ofte mangfold, og det vet jeg at også står I statuttene til NRK. Og jeg synes det som det betenkelige, det at hvis det mangfoldet dere investerer I egentlig bare en mangedoblet enfold, så
stiller jeg et spørsmålstegn om dere ikke liksom har på en måte gått litt over grensen på det dere bør holde på med. Fordi at det blir feil av oss uansett, for når NRK gjør noe, at vi skal klage over at de får suksess, det tror jeg gærent. Men vi må bare finne ut hva er det de skal gjøre. Det er liksom det viktige. Men synes du det er et problem at Hans Store investerer i NRK 3? Ja, fordi at jeg mener at det er en type kanal og innhold som det allerede for veldig mange seere synes det er alt for mye av fra før. Ja, hva så hvorfor skal man bruke da lisenspenger på det? Ja, hva skal man bruke lisenspenger på da? Ja, altså, litt sånn enkelt så kan man si at det er jo merkelig kanskje av NRK at de satser på en den type kanal i stedet for en ren nyhetskanal, men nå er det sikkert andre begrunnelser og ting bak det, men det er liksom et litt paradoks i det, synes jeg. Men igjen, dette med mangfold, i forhold til at jeg synes at dere er i ferd med å gjøre sånn mangedoblet enfold, og det mener jeg at ikke lisenspengene skal brukes til. Alf? Nei, altså jeg har sagt det på tidligere møter her, og gjerne gjenta det, at jeg er, jeg brukte vel uttrykket til og med lidenskapelig tilhenger av en lisensfinansiert statlig kringkaster. Jeg tror det er i hvert fall i et lite språksamfunn og en liten nasjon som i Norge, så er det helt nødvendig at du har en allmennkringkaster med et klart oppdrag. Og så kan man diskutere om det skal finansieres på denne eller denne måten, men jeg tror lisensfinansiering er fortsatt en veldig god måte å gjøre det på. Og så er det da viktig at det er en balanse mellom hvor mye ressurser en allmennkringkaster har, og gjennom digitaliseringen og flere plattformer så har man også utfordret grensene. Og det dummeste NRK kan gjøre, det er å utfordre grensene på en sånn måte at de får politiske reaksjoner, sånn som vi ser i andre land. Så hvis NRK på en måte mister den, skal vi si, følelsen med hvor grensene går, så vil han over tid, på kort sikt, sikkert ha stor suksess med det, men over tid komme opp i store politiske problemer. Og den balansegangen, der føler jeg at de tråkker helt i utkanten. Den knivseggen er ikke lett å gå på, det skjønner jeg, og jeg bebreder ikke. Altså, Hans Store gjør jobben sin. Han skal på en måte skape så store verdier for seerne som han kan, gitt de ressursene og de rammene han har. Men hvis politikerne på et vis og NRK i fellesskap ikke finner den følelsen, så vil de på et tidspunkt få reaksjoner som vil være til skade for NRK. Altså, du har jo gått mye lengre enn dette, Alf, for jeg står her med høringsuttalelsen din, som da fra TV 2, i forbindelse med noe som høres litt kjedelig ut, prosedyre for forhåndsgodkjenning av nye NRK-tjenester. Mm. Men det er ganske mye krutt i dette dokumentet her, så vidt jeg kan lese. Sitat. TV 2 er svært kritisk til den dominerende rolle NRK har skaffet seg gjennom statlig finansiering og stabilt høye inntekter og den manglende avgrensningen av allmennkringkastingsoppdraget. Etter vårt syn viser tilsynets gjennomgang at NRKs virksomhet har vokst langt utover det som er nødvendig og hensiktsmessig for å oppfylle allmennkringkastingsoppdraget. Hva mener du med det? Ja, og dette er ingen kritikk mot NRK, men det er en kritikk mot for vage rammer og for vage retningslinjer. Og så er det opp til Hans Store innenfor vage retningslinjer da, å håndtere dette med den politiske følelsen som han må ha som representant for en statlig virksomhet. Og ja, vi mener at på noen områder så har NRK fått rammer som, litt sånn som Erna Solberg sa i dag tidlig, ikke sant? Hvis kommersielle aktører på en måte blir fratatt muligheter for å være på arenaer fordi NRKs lisensfinansiering på en måte tar det rommet, så kan du risikere, for å karikere litt, at du i hvert fall på den arenaen bare blir sittende med en statlig finansiert virksomhet, og det er ikke mangfoldet kjent med. Er dette bare suttring, Hans Ore? Altså, det er jo veldig mange ting her nå. Dette med NRK 3 og forstyrrelsen i forhold til de kommersielle, fordi at de vil nå et yngre publikum. Det er faktisk en del av oppdraget vårt å prøve å også gi noe tilbake for lisensen, også til yngre målgrupper. Og jeg tror jo at ungdom og yngre voksne har krav på et innhold som er reklamefritt. Så vi lager det. Det som de ser bort fra i denne argumentasjonen her nå, er innretningen på de satsingene vi har gjort de siste årene. Altså, vi har satsa totalt ukommersielt. Den største satsingen i min tid på innholdssiden er Super. Det er barnekanalen Super, som ikke måles i markedsandeler. Det er den største satsingen vår. Så har vi satset på nyheter, så har vi satset på kultur, vi har satset på nyheter for barn, og vi har satset på utenriks. Det har vært de hovedprioriteringene vi har gjort de siste årene. Det er i retning av samfunnsoppdrag, det er ikke i retning av forsterket kommersiell profil. Tvert imot. Så det er på en måte den fjernsynsbiten. Så er det den nettbiten,
som av en eller annen grunn også TV 2 har hektet seg på, i tillegg til mediehusene. Altså, alle tjenestene og alt innholdet vårt på nettet springer ut av det vi har levert på TV og radio. Det som har vært kritisert som yr.no, altså, dette er jo kjernevirksomhet for oss gjennom flere tiår, men vi gjør det i en moderne digital versjon som interagerer med publikum. Altså, vi på en måte viser jo hva digital teknologi kan brukes til. Ut.no, som vi har fått kritikk fra medietilsynet, det springer ut av naturmiljøet hos oss. Vi er vel omtrent den eneste kringkasteren som har naturredaksjoner, fagredaksjoner som jobber med naturspørsmål. Ikke sant? Også den trafikkportalen som kommer nå, springer ut av at vi har 13 lokalradiosendinger. På alle disse lokalradiosendingene, hver morgen, må de sette og ringe et utall kilder rundt om i sine distrikt for å skaffe informasjon om trafikkbildet i sine regioner. I 2008 spurte da trafikkredaksjonen vår i Trondheim, er det mulig å få tak i denne type informasjon en plass fra, at vi kan samle det? Og så startet vi et samarbeidsprosjekt hvor vi skal prøve å lage en portal som gjør det enkelt for folk å planlegge trafikkreisen sine. Så har staten sagt, i tråd med europeisk lovgivning, at allmennkringkaster må ha en grense. Derfor er det innført en forhåndsgodkjenningsordning. Og den nye trafikkportalen skal gjennom denne godkjenningsordningen. Den godkjenningsordningen skal vurdere to ting. Det ene om dette er en tjeneste som inngår i samfunnsoppdraget, altså som har samfunnsmessig verdi. Det andre er, forstyrre den konkurransen på en uberettiget måte. Det skal vurderes av konkurransetilsynet. Men du, hør her. Og da er de hensynene ivaretatt. Og så får vi jo gjøre en avveining av de ulike hensynene. Og det er jo derfor denne ordningen er innført. Det er jo for at det er ikke et ubegrenset mandat fra NRK. Det er innført en ordning for å vurdere nye tjenester i NRK. Hans Ore, grunnen til at jeg lot deg få snakke litt lenge nå, er for det er så morsomt at stedet blir så varm. Du liksom fyrer deg skikkelig opp, men det er en veldig bra forsvarstale, men i prinsippet da så kan jo du drive med hva som helst hvis du spinner ut av din innholdsproduksjon. Det er jo ikke noen grenser da hvis du skal følge resonemanget ditt. Nei, altså, det som er... Du kan gi ut illustrert vitenskap. Nei, altså, tilfellet er jo at det lovfester en ordning der vesentlig nye tjenester skal forhåndsgodkjennes av den norske regjeringen. Er du imponert, Alf, over talen? Nei, fordi det aller meste blir godkjent, og det er jo fordi grensene er så vage. Altså, dette resonemanget som også møtelederen påpeker, kan jo dras, hvilket område i samfunnet er det ikke NRK har hatt programvirksomhet om historisk? Og hvis alle de områdene kommersialiseres, og da også i samarbeid med statlige virksomheter som også er finansiert over skattesedlene, av type Statens Vegvesen eller Meteorologisk institutt, hvor er da grensene? Og det er på det som er problemstillingen, at hvis du i en digitalisert verden, digitalisert Norge, bruker på en måte det som begrunnelse for å bygge nye gratistjenester, så er det ingen plass for de kommersielle aktørene, naturligvis. Hvor går grensen, Harald, mener du? Jeg vil egentlig tilbake til TV-skjermen, men fordi jeg synes Hans Store har veldig mange gode poenger i forhold til deres satsning, og jeg er veldig stor fan av NRK, stor fan av ordningen med å ha et statlig finansiert allmennkringkaster. Jeg synes dere har gjort en god jobb, men det er klart at dere har en kjempeutfordring når det gjelder den yngste halvparten av befolkningen. Bare for å nyansere bildet litt, for du innledet jo med å si hvor sterkt NRK gjør det. Og hittil i år så har NRK 45% av seingene i Norge. Det er formidabelt. Men hvis du ser på aldersgruppen under 45, så er det 30% hittil i år. Og hvis du tar april måned, som var uten ski-VM på hjemmebane og så videre, så var det 23% totalt sett for NRK-gruppen. Og hvis du har 4,5 milliarder kroner til disposisjon, Hans Store, så er det klart at det er et kjempetankekors for hele lisensordningen, at 80% eller 75% av seingen i den yngste halvparten av befolkningen ikke er på NRK. Men det han har å si bekrefter jo at vi har en jobb å gjøre med den yngre delen av det. Ja, det er klart det. Og så er spørsmålet, er dating in the dark den riktige måten å gjøre det på? Ja, er det det, Hans Store?
altså, enkelte konsepter kan man selvfølgelig diskutere, men det ikke hovedinnretningen på kanalen. Det viktigste med NRK 3 at vi bruker den til å utvikle talent. Men, som viktig. Men altså, det går jo an å si at nå blir dere en suttregjeng igjen som da sitter og har lyst til å ha en større del av kaka, og han så flink, og han får det til, som du ga kredd for i stad, og så det egentlig din jobb, og ikke hans, å være flink, i stedet for å hamre løs på han, at han har privilegier. Eller hvordan dette her? Nei, men det jeg helt enig i. Altså, det som Harald sier også, det ingen her som sitter og sier at NRK ikke flinke. De kjempeflinke på det de gjør, av de aller meste tingene. Jeg bare opptatt av hvor de grensene går hen. Fordi jeg tror at når du snakker om det innholdet, og dere driver jo stort sett med alt, det jo nesten ingenting dere ikke holder på med. Og da det vanskelig for meg å finne ut av, skal det legitimere at du skal kunne bruke det innholdet ut i absolutt alt? Det jeg usikker på. Og i hvert fall der det allerede finnes et stort tilbud av de tjenestene, eller varen, eller programmet, eller hva den skal være. Der mener jeg i hvert fall ikke at dere har et samfunnsoppdrag. Hans Tore? Nei, bare si at jeg forstår resonemanget deres, og det en ting til som står i våre vedtekter, at vi skal tilføre programmene våre en allmenn verdi, eller samfunnsmessig verdi. Det prøver vi å bli tydeligere på nå. Sånn at når vi legger inn i vurderingen vår av programmene nå, om de har den tilleggsverdien som gjør at de ikke ville kunne vært laget av hvem som helst i markedet. Sånn at det skal være på en måte en allmenn kringkastig klo med i hele programutvalget vårt. Og det arbeidet vi startet på, det kan vi komme lenger på, og det tjener til å tydeliggjøre oss som et alternativ til de kommersielle konkurrenter. Vi kan være enige om det, at det vi egentlig snakker om å holde på med hvem skal vi nå, hvor, når, og med hva slags type innhold, og en av de innholdsproduktene hos deg, Hans Tore, som det har vært mye strid om nå, jo denne debattflaten her og nå, som man vurderer å legge ned, etter jeg forstår. Og der jo til og med kringkastingsrådsmedlemmer veldig opptatt av at man ikke gjør det nettopp, fordi at man da sier at nå det blitt et nytt P4, som din radiosjef sier, Hans Tore. P4 mener NRK har blitt for kommers. Hva mener dere med det? Jeg tror det tilbake til det samme. At jeg tror når man begrunner en endret profil eller programvalg på grunn av at man ønsker å ta markedsandeler, da tror jeg at man inne i en sirkel som jeg mener litt annerledes enn det som egentlig oppdraget er. Men debatten om her og nå, eller hva, den får de som eksperter på det ta. Ok. La meg bare si at det jo egentlig helt fantastisk at det blir en stor nasjonal debatt om endringer av programplaten på noen av våre radiokanaler. Sist vi opplevde det var på P2 Morgen. Vi gjorde endringer for et par-tre år siden, og det var veldig stor alarm før omleggingen. Og frykten var at vi skulle løpe fra vårt innholdsansvar, at vi skulle bli tabloid. Etter omleggingen har ikke jeg hørt et pip, fordi sendingen blitt minst like god og sannsynligvis bedre. Ambisjonen, eller det som ligger til grunn og som skal vurderes nå i den radioutredningen, jo om vi kan sette sammen tilbudet vårt gjennom dagen på en for publikum bedre måte. Hvor mye skjeler dere da til Radio Norge og P4? Altså, vi skjeler jo ikke til Radio Norge eller P4, men vi skjeler til publikum. Du ler, Harald? Nei da. Kose meg. Ok, vi skal forlate dette temaet nå. Plager vi deg nå, Alf? Nei, Hans Tore? Nei. Dette var jo myk versjon. Ja, jeg sto og tenkte Alf, og skulle aldri sett Hans Tore. Alf, skal vi plage en mer? Tenkte jeg, men vi kan godt gå videre i noe som med innholdet. For vi ønsker egentlig å snakke om innhold, og nå har vi lyst til å snakke om rettigheter. For det det som jo produktet vårt, og jeg har lyst til å høre litt om tankegodset bak de ulike satsingene. Harald, hva tanken bak investeringen i norsk toppfotball på Max? Det var jo først og fremst å komme Hans Tore til unnsetning da han ikke hadde råd til det lenger. Ren veldedighet. Da var det naturlig at det var Max som overtok. Nei, det jo... Blir det hyggeligere nå, så må vi dempe lyset, altså. Nei, vi mener norsk fotball et fantastisk TV-produkt som kan utvikles videre, og det å lansere en ny kanal som Max mot et mannlig publikum trengte en sterk rettighet for å stå ut. Det ikke bare lenger å komme ut i markedet med en ny kanal. Kanalfloraen stor.
og entusiasmen hos annonsører og ikke minst distributører er litt lunken hvis du bare kommer med nok en kanal I samme løypa som alt det andre. Så det å ha noe som virkelig en rettighet som sto ut. Og så har vi jo ansatt Kjetil Siem som sportsdirektør. Jeg har jo ikke ansatt han for at han skal sitte på rumpa og fortelle historier fra Afrika. Så vi hadde virkelig en ambisjon om å få til noe med dette. Pirke litt i Alfs dominans på norsk fotball, og kanskje skape en sunn dynamikk og en sunn fornyelse av fotballen og fotballsendingene. Men dette en del av en større plan, hvis jeg forstår det riktig nå. Det for det fortsatt bare en kamp I uka på en fredag, så du har ansatt en norsk afrikaner for å... av en grunn? Vi har store ambisjoner på sport. Det har vi absolutt. Men det klart at sport grusomt dyrt. Det kan hende at vi ikke klarer å realisere ambisjonsnivået rundt det, men I utgangspunktet så hadde det vært veldig morsomt å få til mer på det området. Ja, og da snakker vi om en reklamefinansiert TV-kanal med et sportsprodukt. Det det du driver med. Det det jeg driver med. Ja. Og så driver du, Hans Espen, med en hybrid, for du har Champions League på Viasat 4 og på Viasat betalings-TV. Hva begrunnelsen for å drive en sånn type forretningsmodell? Ja, altså nå har vi en hel rettighet. Vi samarbeider med TV2 på deler av den. Når det gjelder Champions League, men det klart at det helt umulig å ha en sånn rettighet og bare ha den på det vi kaller fri-TV, eller kunne ha valgt å gjøre på betalt-TV, men har altså ikke gjort det. Men det som du kan si har vært utviklingen med Champions League jo at vi ser at det var også med på å bygge opp den gangen TV3. Og så har vi tatt over til betalt-TV, som liksom den fjernsynsdelen av det. Men nå vi mer inne og ser på nærsynskonsepter, altså det vi kaller med å drive med skjermer, altså se på hvordan vi kan utvikle det. Så nå liksom Champions League gått fra å være liksom et fri-TV-prosjekt til å være nå liksom egentlig tilgjengelig overalt. Og det egentlig det vi ser på, fordi at det gjør at du kan forsvare kostnaden mye bedre, og det faktisk tilgjengeliggjør produkter på en helt annen måte, og kanskje for de nye seerne på en helt annen måte enn før. Det jeg prøver å dra opp her nå før jeg kommer til deg, Hans-Ore, det den måten å tenke på som å hente inn seere til en TV-kanal, altså Max med Tippeligaen, eller til en Champions League-satsing på en fri-TV og en betalings-TV, eller som deg, Alf, som da kjøpte Premier League, lovte her fra podiet I fjor at dette får ikke alle tilgang på, for dette skal på betalings-TV. Hvordan gikk det? Jo, alle får tilgang, men det ikke alle som har valgt å kjøpe tilgang. Den til stede hos alle distributører, så det fullt. Det har gått etter planen. Vi var ganske sikre på det. Vi hadde analysert det veldig grundig på forhånd. Og det har faktisk gått litt bedre enn det vi la til grunn I beslutningsgrunnlaget vi hadde. Så det har gått helt greit. Så tørsten, og redaksjonelt har det vært, synes jeg, veldig bra. Så tørsten på flere rettigheter, store rettigheter, den er fortsatt stor. Ja, men som Harald sier her, altså, det jo en del rettigheter som vanskelig. Altså, vi har nok begynt å tenke I retning av om det finnes områder med billigere rettigheter for å komplettere eller erstatte. For det klart at fotballrettighetene nå på fri-TV helt I grenselandet hva som mulig å forsvare inntektsmessig. Men da vi over på et annet rettighetsområde som veldig stort, Hans-Ore, og det olympiske leker. Blir det NRK som har OL fremover, eller blir det noen andre? Blir det noen av disse her? Altså, EBU mestet jo OL I 2014 og 2016. Altså, de økte budet sitt fra forrige runde med 30%, og det holdt ikke. CEO selgte det kommersielt til Sport 5, som skulle optimalisere verdien rundt om I de nasjonale markedene. Og de rundt I de nasjonale markedene og skal selge disse rettighetene, og sannsynligvis så det ikke mulig for lisensfinansierte kanaler å være med lenger, fordi at prisen blir for høy. Og det veldig beklagelig, men det muligens den veien det må gå. Du sier nå at OL ryker for NRK, det du sier? Jeg sier at det kan ryke. Ja, jeg sier at det kan ryke. Du sa nesten mer enn det, fordi at Nei, du sier at det kan ryke. Hvor bekymret du? Nei, jeg veldig bekymret. Men samtidig så det ikke en ny bekymring. Altså bekymringen har vært der siden EBU mestet OL. Altså da visste vi at dette hadde CEO valgt å gjøre til kommersielle produkter. De ville optimalisere verdien. Vi visste at følgen av det var at de ville splitte opp hele I små pakker, kommersialisere på hver enkel plattform og ulike pakker, sånn at tilbudet til publikum blir forringet, splittet opp, fragmentert, men gir mer penger I kassa. Og det jo fantastisk at dette skjer samtidig med CEO vel å gjøre det på den måten, og så går de samtidig til Kulturdepartementet I Norge og skal ha 250 millioner for å arrangere ungdoms-OL på Lillehammer. Men
Men for at det en ting å miste Premier League, for da var jo Arne Scheie veldig lei seg, men det ble jo stille rundt han for så vidt på det. Men dette rocker brakka hvis OL går ut av NRKs hender. Altså, vi vil svært gjerne ha OL. Altså svært gjerne. Men gull kan kjøpes for dyrt. Alf, det du som har gulllådan? Jeg bare reagerer litt på som hans stores fremstilling, at det nærmest bare en allmennkringkaster som kan presentere OL. Jeg tror at når IOC har gått ut sånn som det gjort, så det jo fordi de tror at det flere som faktisk kan presentere OL på en ordentlig måte. Så dette en av mange rettigheter som kan være interessante for oss fremover. Men som sagt, idrettsrettigheter dyre, og det hele tiden en avvending. Men det klart at i den fragmenteringen, med digitalisering, hvor folk ser TV og video mer uavhengig av kringkasternes programmer, så det noen programmer som på et vis bare fungerer live. Store underholdningskonsepter av typen Grand Prix, og noen av de vi har, og andre som NRK også har, store nasjonale begivenheter, sånn som Ski-VM, og andre sportsarrangementer, og de vil antageligvis bære seing også i en fragmentert verden, fordi de samler så store interesser. Mm. Kan vi se for oss at Max blir arenaen for OL, Harald? Det vel tvilsomt, i hvert fall ikke som host broadcaster, men... men jeg tror... Ambisjonen er lave, altså. Det blir sånn der i helmax. Men det... Det jeg tror imidlertid at den type rettigheter kan bli splittet opp på en annen måte enn tidligere, at det ikke, og det gjelder flere, mange av de største rettighetspakkene, at det ikke nødvendigvis bare en aktør som kjøper alt, men at det deles opp i mindre pakker og selges grenvis eller eventvis. Men det morsomme jo at hvis ikke du får OL, så det noen av dere andre som får det i Norge sannsynligvis, da, eller noen skal vise dette her, så blir det deg da, Aspen. Det jo dere fire som bestemmer dette her. Ja, det er vi som bydere i så fall, men jeg tror igjen at OL det et sjokkevent. Det noen få uker med enorme produksjonsressurser, og derfor så kan jeg godt skjønne at Max ikke har de ambisjonene enda. Men jeg tror vel at for de som ser på betalt TV og de som ser på fri TV i dag, som kanskje ikke har den største posisjonen enda, vil kanskje vurdere andre rettigheter. Og vi bare 4,5 millioner mennesker i dette landet også, så jeg tror det er et sjokkevent. Det vanskelig, og det ekstremt ydmyk i forhold til den oppgaven som de som har løst dette her i siste årene. Det en kjempejobb, altså. Men det viktige for seerne jo ikke om det går på NRK eller noen av oss, det om det går på pay-tv eller free-tv. Det er det som vil virkelig bety noe. Ja, men NRK pay-tv. Du betaler jo for NRK også. Det ikke frivillig på TV. Nei, men altså, nå betaler vi for TV-kanaler uansett. Nå, så har det noen betydning, egentlig? Nå jobber jo departementet med en mulig listeføring av viktige begynnelser. OL, da, for å ta det nå, jo i den kategorien hvis det da blir gjennomført. Og det har vi gjort i andre land, så vi kan jo se at det kommer i Norge også. Ja. Men det vil jo da... Nå, etter at vi fikk Riks-TV og dermed distribusjon av mange kanaler, så jo det nå et stort antall norskbaserte kanaler som har en seeroppslutning, eller en teknisk distribusjon, altså mulighet for å nå, som på en måte nesten like høy som NRK TV 2. Ja. Og for de som ikke interessert i sport, så har vi nå akkurat kjeda den delen av forsamlingen, men da kan vi snakke heller om Hollywood. Fordi at vi ser jo nå en nysifisering, som VG skrev om dagen. Det kommer nye kanaler fra studioene i USA, sist ut Fox Crime. Harald, hvor avhengig dere av Hollywood? Ja, i mindre grad enn hvis du spoler noen år tilbake. Samtidig så det klart at fremdeles så jo en stor andel av sendeflaten amerikansk dramaunderholdning. Og det vil det være lenge, men primetime jo til de grader nå dominert av norske programmer. Det en
en villet utvikling fra vår side, og vi ser at konkurransen i primetime er mye tøffere. Mye, mye vanskeligere å komme igjennom med en amerikansk serie, altså å gjenta et lost-fenomen, for å bruke TV Norge-eksempel, er lite sannsynlig i en ny medieverden. Men det jeg tror vi skal huske på er at markedsføringskraften vi har i våre kanaler er den sterkeste kraften, markedsføringskraften noen medium har i Norge, og det betyr også at vi har en kraft til å markedsføre serier som hvis du på en måte skal tenke nisjifiseringen helt ut Fox med egen crime-kanal og video-on-demand-tjeneste direkte fra studioer og sånt, så tror jeg de kommer til å ha en stor utfordring i å virkelig penetrere markedet, for den kraften er det faktisk vi fire som har. Så du er ganske foreløpig ganske rolig på dette, du? Ja, det fordi det harmonerer for så vidt også med vår kraftige satsning på norsk underholdning. Det det som er hovedområdet, det der vi skal... Alf, du avhengig av Hollywood? Ja, Haralds analyse helt korrekt. Altså, om Hollywood kan du si veldig enkelt, det koster mer og rate mindre. Og det betyr at på et eller annet sted, på de store kanalene, så møter det på et vis norsk produsert innhold. Men så har du mange mindre kanaler, som vi jo har også, i tillegg til de store, og det klart der vi vil fortsatt innkjøpt materiale måtte være en del av tilbudet vårt. Men det skal legge merke til at når digitaliseringen kom og de nye kanalene kom, så var det de norskbaserte som vant. Det var ikke de utenlandsbaserte. De en marginal størrelse hos norske tv-seriere. Det finns ingen, altså de 10 største kanalene i serieoppslutning alle norskbaserte. Det betyr ikke at det bare norsk innhold, men de også laget av oss som sitter her. Og det da å tro at en kanal som kommer, og selv om den har kapitalsterke aktører av typen Murdoch bak, de skal jagge for slåss altså, for å få noen andel av betydning her i Norge. Det høres ut som dere alle har tenkt å bruke mye penger på innhold til høsten. Harald har sagt, jeg har nesten vært innom det, og så du Alf. Den største enkeltsatsingen i antall omsetning, sånn jeg kjenner til i hvert fall, for høsten som kommer, det Big Brother. Mm. Hvorfor har du kjøpt det, Alf? Fordi vi ønsker å profilere vår nye kanal. Og bare det? Ja. Var det du som bestemte? Ja, sånne saker havner hos meg da. Ja. Ja. For jeg husker jo hva du sa i sted, om hva du har tenkt å se på til høsten. Så... Det blir mye sykling på. Det som blir å se på. Så, det har vi kjøpt for Hans Store. Vet at det veldig spesielt at han som har kjøpt rettighetene er ute og sykler mens Hans Store sitter og ser på. Det veldig spesielt. Du vet, jeg mener jo, jeg er trygg at folk ser alt for mye TV. Ja, men, det vet jeg du ikke mener. Ja. Vi skal åpne for spørsmål fra salen, og en som sitter foran her, som jeg har bedt om å stille et spørsmål, fordi jeg vet han opptatt av det, det deg, Kalle Fyrst. Har du fått en mikrofon? Da kommer du sikkert løpende nå. For det du har sett, har jeg lest, du har sittet i juryarbeid nå til Gullruten, og opplevd noe som, eller du ikke imponert over mangfold, det vel egentlig det du mener. Hva spørsmålet? Jeg har sittet i juryen for det som heter nye serier. Det vil si at jeg i løpet av en uke skulle se 50 nye serier som på norsk TV. Det jo seg selv en prestasjon. Men det som slår meg, det at veldig mye nå formateres inn under samme mal. Altså det enten så det reality med utstemning, eller så det reality, eller så det dokumentar, eller så det fakta. Og så opplever du noen situasjoner, og så intervjuer du folk. Altså det det store grepet som går nesten i alle nye ting. Og så har du konkurranser med gamle kjendiser på en eller annen måte. Så det som forundrer meg litt, for da jeg satt i ledelsen i NRK, så var jeg opptatt faktisk av at det ble satt ut en del produksjoner til de eksterne produksjonsselskapene, frittstående selskapene, for det mente jeg bra. Nå nesten alle disse selskapene kjøpt opp av store internasjonale aktører, som altså dytter inn ferdige formater på det norske TV-markedet. Det jeg savner, det nyutvikling som norsk basert, og ikke bare innkjøp fra andre eksterne miljøer. Og jeg synes det mangler et mangfold på dette, og jeg har sett den debatten som har foregått rundt NRK med Vidar Nordmøtisen og Iva Ragne, og jeg heller ikke særlig imponert over det som kom fra NRK, så jeg har ikke noe unnskyldning liksom, til Hans Store på det. Ok, så spørsmålet ditt er... Men spørsmålet
må vi få tilbake norsk eide produksjonsselskap som faktisk kan utvikle norsk innhold, og vi nå kommet i lomma som en gammel 68-er på de store internasjonale monopolkapitalismene som kommer da og kjører over Norge igjen. Så vi skal da kjapt avslutte med en sånn stor ideologidebatt, men eller kanskje Kalle, bare spørre... Kalle, kom her i denne salen klokka 20 i kveld, da har du Trygdekontoret. Egenutviklet. Punktet. Men du enig? Eller kom i morgen og se på Nydalen, som også er egenutviklet. Ja. Men vi lysner på loven i morgen tidlig. Ja, Jeg kan jo også for egen kjøl si at det nå rett etterpå er det den session der spesialenheten på TV3 til Østen er omtalt. Men ja, Harald. Dette føler jeg en virkelighetsbeskrivelse som ikke stemmer helt med terrenget faktisk. Jeg opplever at norske produksjonsselskaper har et veldig høyt kreativt nivå, at det utvikles, ikke bare i Norge, men i Norden, er i ferd med å utvikle seg en bølge av kreativitet som faktisk gjør at vi eksporterer programformater ut i verden. Fra TV Norge så opplever vi absolutt det. Alt for Norge er siste eksempel. Til høsten kommer Gøy på landet, som egenutviklede ut av norske i samarbeid med produksjonsmiljøene og oss. I Cannes snakkes det jo av mange om en skandinavisk bølge. Så der føler jeg virkelig å snu litt tingene på hodet. Når det er sagt, så er det klart at vi reflekterer på mange måter også et internasjonalt TV-marked. Veldig mange av formatene er internasjonale, også på NRK. Selv veldig mange av de som folk tror er egenutviklet i NRK er jo internasjonale formater. Men jeg tror bare det at utbudet er så utrolig mye større av norske programmer gjør at det blir flere som ligner på hverandre. Det er vel hovedforklaringen. Vi skal åpne for flere spørsmål fra salen, i hvert fall et par tre, men kjapt Hans Store, en kommentar. Jeg bare si, altså, det kan godt hende du har rett, Kalle, at vi har ikke klarer ikke å god nok kvalitet på de nyutviklede stoffer, men det jeg kan si på vegne av NRK er at ambisjonene våre er der. Altså vi jobber veldig hårdt, og vi investerer i nyutvikling og nyskaping, og vi gjør det systematisk. Altså vår konsesjonsbetingelse fra 92 var jo at vi skulle jobbe for å bygge opp et uavhengig norsk produksjonsmiljø, altså uavhengig fra kringkasterne, og der har jo TV2 hele tiden jobbet i tett dialog med produksjonsselskapene, som har kommet med mange ideer, og noen har blitt realisert, og vi har naturligvis hatt ideer. Men det er kanskje et forhold jeg likevel vil nevne i forhold til det du sier, og det er jo også på det området får du da den vertikale integrasjonen, nemlig at de som eier formatene også eier produksjonen. Big Brother er nevnt her, det er jo et sånt når vi kjøpte Big Brother nå, så måtte vi kjøpe både rettighetene, og vi måtte kjøpe produksjon av samme selskap. Før så kjøpte vi rettighetene, og så gikk vi ut i det norske produksjonsmarkedet, og ba de om å skissere hvordan de skulle løse dette med pris og alt. Og så det er en forskjell, og det er en utfordring for oss. Og så må jeg bare si, jeg reagerer ikke på at denne bransjen internasjonaliseres. Altså, det skjer jo i alle bransjer, og det ville vært rart om ikke vi også blir en del av et større internasjonalt miljø, og det er ikke, altså, det er ikke bare minus det. Ok, andre spørsmål fra salen? Noen som har lyst til å si noe? Det er ikke farlig. Jo. Ingen har lyst til å si noe? Nei. Herre Espen. Jo, jeg tror også at, litt tilbake til spørsmålet ditt, jeg tror at en av grunnene det er jo at NRK har jo bevist gjennom veldig mange år at det å drive utvikling og produksjon på norsk, det har vært en suksessformel. TV2 adopterte den da de kom på markedet. TV Norge har gjort mer og mer av det, og vi kommer etter. Så jeg tror at det kommer til å bli mange flere produserte timer der ute, og da er jeg heldig overbevist om at da kommer du til å klare å skille mellom det som er bra og dårlig, og det tror jeg blir enda tydeligere når det blir enda flere konsepter på TV. Ikke minst så synes jeg det er verdt å nevne, og det synes jeg er veldig hyggelig, at det faktisk skjer noe på dramafronten på norsk TV. Og selv TV3 kommer med norskprodusert drama til høsten. Vi gjør det. Vi har lobbet kraftig for å få mer penger ut av Filmfondets pott til TV-drama. Der skjer det virkelig noe. Det er moro. Ja. NRK er historisk sterke, har vi vært innom. Småkanalene står fra seg, og de kommersielle kanalene de kniver om markedsandelene. Hvordan ser bildet ut om ett år, Hans Store? Om ett år vi skal møtes igjen, vet du. Ja, om ett år er bildet omtrent som det er i år, men der det er bevegelse vil bevegelsen fortsette. Altså de kanalene som har pluss og minus. Men så er det jo Hva sier du nå?
Jeg sier at den som I fall faller mer. Nei, jeg sier at at ja, det han sier, Trygve. Det var ikke sånn jeg tolka det. Nei. Altså, en del sånne strukturelle trekkene blir å fortsette. Samtidig så vi over denne nedgangen i kommersielle inntekter som gjør at alle mediehusene tjener penger og dermed kan investere mer i innhold. Okay. Og det betyr nok at i løpet av en viss periode så vil de kommersielle komme tilbake og ha en sterkere posisjon og NRK en tilsvarende svakere. Ok. Alf spådde I fjor at TV 2 ville ha en nedgang frem til vi møttes igjen I år. Det har skjedd. Hva skjer neste år? Det har skjedd, men I sum så har vi nå like stor oppslutning som vi hadde for ett år siden, hvis vi måler de siste 12 månedene. Okay. Og det ser vi har stoppet nedgangen. De store bevegelsene kommer til å komme på nett og ikke i forholdet mellom TV-kanalene. Så styrkeforholdet på norske TV-kanaler det samme om et år? Ikke store endringer. Harald? Store endringer. Det har I hvert fall skjedd store endringer. Jeg håper I hvert fall at vi klarer å fortsette å få det til. Hvis vi spoler tilbake bare 3-4 år, så var TV-Norge-gruppen, eller SBS, da, var rundt 35-60% av TV2. Nå vi over 60% hittil I år. Og målet vårt jo ikke å bli større enn TV2, for det tror jeg ikke noen lønnsom posisjon. Men å komme opp og snuse på 2/3 av TV2, det var moro. Det må være en ambisjon for neste år. Ok, og for deg, Hen Espen, hvordan ser bildet ut? Eller for oss, da, får jeg si, for du jo sjefen min. Ja, jeg tror at, jeg støtter vel det at jeg tror ikke det blir de store endringene. Men det kommer noen endringer, det jeg ganske sikker på. Men jeg tror den største utfordringen for oss som sitter her, det handler egentlig ikke om den krigen, for den kommer til, og vi kommer til å ha samme debatten, og det kommer til kanskje være litt andre folk, men det som... Skal du si jo? Hva du mener med det? Skal du si jo? Men det svært... Men det som det som jeg tror... Fribar! Men det som jeg tror den viktigste utfordringen, og det som blir spennende, det at vi kommer til å se kanalporteføljene kommer til å få et annet og mindre vindu, som at du kommer til å kunne se mer stykkevis og delt av det innholdet vi har, for det noe vi opptatt av, og det noe alle andre, både distributører og nye distribusjonsmåter inn. Så det tror jeg kommer til å være den største utviklingen, og mye av det man prater om her til neste år. Ok, og den som har lyst til å vite noe om det, kan jo komme her neste år, for da har vi tenkt å sette hverandre I stevne en gang til, og høre hva som har skjedd siden sist. Tusen takk til panelet. Stor applaus. Og ha en fin festival. Takk for nå.